Hallo folkens, og velkommen til dagens vlogg, altså kampvlogg. I dag det oss mot Bodø/Glimt, som vi sier Odd mot Bodø/Glimt. Akkurat nå sitter jeg I bula mi, det green screen bak meg, men det veldig, veldig, veldig flott vær, noe dere skal se etterpå. Noe som tilsier at det kommer til å bli en svært god dag, fordi I dag så har jeg troa, I dag så blir det stor seier. Akkurat nå tar jeg opp gårsdagens futionen, her der, og så hvis jeg ser der, ja, se der jeg der. Ja, men folkens, jeg skal nå ta brommen ned på min kjære FZ, jeg skal se på den kampen, ta og tæne, fordi det jo faktisk sol til å bli brun. Men om jeg skal komme med en spådom hva dagens kampresultat blir, så vil jeg si at Odd vinner 4-0. Ja, du hørte riktig. Det 4-0. Jeg tror det blir en stor serie I dag, en fest uten like, og at vi kommer til å kline til med 3 poeng. Så det eneste jeg trenger å gjøre nå å skifte, stikke til min kompis, en navn Torjus, og så ta og bare stikke ned dit og se på kamp. Åh, herre mann, har vært hetebølge ganger 5000. Så ja, folkens, jeg endte med å ta bil, fordi jeg parkerer hos han, så går vi bort. Og det da også unna der det blir kø, så jeg føler at det en god avgjørelse. Da vi underveis, og jeg kommer da til å kline til. Jeg kommer til å se på kampen, jeg kommer til å oppsummere det hele med en vlogg, og vi kommer til å ha det dritfett, ja. Altså, sola skinner, og livet smiler rett og slett, det det Ok, Torjus, nå driter jeg om det. Du synes det kleint? Ja. Men da zoomer jeg på trynet ditt. Men score prediction, du skal ha en score prediction. Jeg sa 4-0, du sier? 5-1. 5-1, ja, ok, greit. Jeg holder ikke nullen. Jo, det gjør de. I dag så holder de nullen. Og så mekka meg tidenes lapp. Det frikortet. Randulle, det til han her. Hvor ræva var ikke det der, men skal ha på NTT. Uff, her det altså så varmt. Ja, folkens, da ble det 2-1-seier. Det var ikke helt 4-0, men det 3 poeng som det viktigste, og jeg brenner opp nå. Så jeg avslutter den vloggen her. Det har vært veldig moro å være på kamp. Det var dritvarmt, og det liker vi. T-skjorte vær, det sier sitt. Jeg får sola rett I trynet, så jeg har filmer her oppe. Utenom det, så abonner hvis du ny. Abonner hvis du har en bruker. Gjerne lag en bruker, og så abonner, for det bedre begge parter. Og så ses vi på kampen på 16. mai. Det da mot Molde. Det blir bra, det blir veldig bra. Så, vi snakkes I neste video. Adios!